Kjekt å se dere igjen. Og det sitter en del folk hjemme i stuen også. Og jeg har gledet meg til denne søndagen. Det er jo sånn at når du får en sjanse for å si noe om Jesus, så er det godt, vet du. Så du er velkommen til å lytte. Halleluja. Jeg fikk sånn nostalgiske følelser her når vi sang en av de sangene her. For i slutten av 80-året, så det var jo flere av dere som ikke var, nesten ikke var født da. Men jeg var i hvert fall født da. Forresten, jeg ble 72 år denne uka. Holder meg godt? Ja. Ja. Du vet at når du blir eldre, så tenker du i grunn ikke så veldig mye på alderen lenger, fordi at du tror du er unge fortsatt. Og så er det jo sånn at når du får unger da, så forstår du jo at du er ikke direkte unge lenger. Og så når ungene får unger, da begynner du virkelig å forstå at nå er du ikke direkte unge lenger. Og når disse ungene igjen får unger, da begynner du virkelig å forstå. Så det er en stolt oldefar som står her i dag. Så det er litt herlig det å vite det at slektene går videre. Det er jo sånn med familier og familier. Noen familier har jo gjennom generasjoner søkt Gud. Andre familier, de gjør ikke det. Det er jo et valg som noen familier tar. Og inne i Lysefjorden, det som jeg kom ifra, der satt der en gammel som heter Jonas H. Heller. Langt inne i Lysefjorden, nesten i Lysebotten. Der satt der en gammel kar som vel er min, det ble vel tippoldefar da. Så det er en stund tilbake i tid. I den tiden hadde de ikke innlagt vann, vet du. Så da rant vannet i bekken, og så gikk de og skylte klærne i bekken. Og så hadde han en stein, han Jonas. Og den steinen, den satt han på. Og ba til Gud. Og ungene da, og barnebarnene hans, de fulgte jo med henne, karen som satt der og ba. Og hørte at han ropte på Gud. Og dette ble fortalt da i generasjonene etterpå, at han Jonas, han ropte på Gud. Det er en god vane. Ropa på Gud. Så sitter gamle karen oppe i bakken der, rett på siden av bekken. For det at når det sildret i bekken, så kunne de ikke høre han så godt. Så han følte seg ganske fri der han satt. Og ropte på Gud. Men de klarte også å skille ut hva det var han snakket om. Og så viser jeg at han ber for familien sin når han sitter der. Og så ungene hører dette, barnebarn og hans hører det, og så hører de at han sier det, at Herre, du må ta deg av mine barn og deres barn og deres barn og deres barn. Og når jeg hørte det, så tenkte jeg, wow, tenk for en velsignelse å få lov å bo i et land som har noen sånne forbedrere. Og hvis du ikke har det, så skal du ikke fortvile av den grunnen. Jeg skal komme til deg etterpå. Men jeg skal fortsette litt på den der saken der. Fordi at hans bønner, de ble hørt i generasjon på generasjon. På generasjoner, og fortsatt ble de bønnene hørt. Og det er ikke fornyttes å be for folk som kommer etter deg, uansett om det ikke blir i første generasjon, om du kanskje ikke får se det selv i det hele tatt. Men saken er den
at det ikke er en eneste bønn som blir bedt fornyttes. Alltid så blir disse bønnene hørt av Gud, for han sitter ikke der og er døve og har dårlig hørsel oppe i himmelen. Hva hørte, hva var det Terje sa nå? Nei, han er så observant og så innstilt på det. Den bønnen som du ber, den bønnen du ber, den bønnen du ber, de blir lagret i himmelen, i skåler av sølv, skåler av gull. Og en dag, i den rette tiden, så går Gud bort til de skålene som tømmer. Nå tømmer jeg den velsignelsen over mitt, det barnebarnet, det olderbarnet, det tippolderbarnet. Fordi bønnens makt er kjempestor. Den er kjempestor. Og du som da ikke har en sånn familie som har bedt for deg, da er du begynnelsen på den nye familien. Om du blir alene hele livet, men du ber til Gud for noen du kjenner, noen du er tante til, onkel til, hva det måtte være, be bønnene dine. Og det kommer til å bli lagret i himmelen, og det er ikke en eneste forgjeves bønn, fordi Guds kraft er større enn dine tanker. Dine tanker sier, ja, er det vits? Ja, det er vits. Det er kjempevits å be for sine. Så det var bare en sånn liten på siden. Jeg hadde ikke tenkt å si noe om det, men jeg kom på det når jeg hørte på de sangene som jeg sang. Det er så viktig at vi er klar over hver eneste bønn vi ber. Det er bønner som blir lagret i himmelen. Noen ganger så blir svaret øst ut med en gang. Andre ganger så blir det lagret. Halleluja. Amen. Det hadde seg jo sånn at når Jesus gikk her på jorda, så er jo det referert ganske sterkt i evangeliene, det som han gjorde og drev på med. Først så var det jo i den gamle pakten, da ble det profetert mye, og det ble gjort mye som henspeilet seg på den tiden når Jesus kom og ble født av en jomfru i en stall i Betlehem. Det ble profetert om lenge før det skjedde. Og en kan gå gjennom hele Bibelen og finne som et stempel. Der er Jesus, der er Jesus, der er Jesus. Men når Jesus skulle da formidle noe til de folket som han var sammen med, så brukte han ofte lignelser. Og vi skal gå til Matteus i dag. I det 18. kapittelet, og vi skal lese fra det 12. verset. Det er en kjente beretning. Den bortkomne sauen, den har dere hørt om, ikke sant? Hva tror dere? Hvis en mann har 100 sauer, og en av dem kommer bort, forlater han ikke da de 99 og går i fjellene for å lete etter den som er kommet bort? Og hvis han skulle finne den, merk deg, hvis han skulle finne den, sannelig sier jeg dere, han gleder seg mer over den ene sauen enn over de 99 som ikke var kommet bort. På samme måte er det heller ikke
deres himmelske fars vilje at den eneste av disse små skulle gå fortapt. Det stod «hvis han skulle finne han». Når jeg leste det, så tenkte jeg, står det «hvis der»? Står det ikke «når han finner den»? Interessant spørsmål. Kommer tilbake til svaret litt senere. Han skulle vært sånn, den vet du. Det var så mye enklere for meg. Men det går bra. Vi skal nå komme til poenget her. Jeg koser meg, jeg. Koser du deg? Bra. Håper dere som sitter hjemme i stuen og koser dere. Fordi at det er ikke alvorlig dette her med undervisningen fra Guds ord. Det er glede, fred i den hellige ånd. Halleluja. Vi trenger ikke sitte og være hengeover. Vi kan være glade. Halleluja! Yes! Skal vi se. Hvis han skulle finne den, ja. Men han går opp, og han leide etter den som er kommet bort. Fordi at det er den himmelske fars vilje at ingen skulle gå fortapt. I Lukas 15 skal vi gå. Det skal vi lese fra det tredje verset. Da fortalte han dem lignelsen og sa, «Hvilket menneske blant dere har 100 sauer og mister en av dem?» Det her har vi nettopp lest. Nesten det samme. Men det er jo sånn at i evangeliene der gjentar disse som har skrevet evangeliene, de gjentar veldig mange av de samme episoderne som Jesus brukte. De eksemplene som Jesus brukte. Hvilket menneske blant dere som har 100 sauer og mister en av dem, vil han ikke da forlate de 99 i ødemarken og gå av sted og leter etter den ene som er mistet, til han finner den? Så der leide han til han finner den. Og når han har funnet den, legger han den på skulderen sine og gleder seg. Og når han kommer hjem, kaller han sammen venner og naboer og sier til dem, «Gled dere med meg, for jeg har funnet sauen min, den som var tapt. Og jeg sier dere, på samme måte skal det være større glede i himmelen for en synder som omvender seg, enn over 99 rettferdige, som ikke har bruk for omvendelse.» Og så står det en liten notis helt nederst på den linjen der. Ikke innser at de har bruk for omvendelse. Jeg har jo aldri tenkt på den der episoden der, som om de 99 faktisk kunne være litt ignorant. Hva blir det på norsk? Ja, uvitende eller nonchalante. Ikke sant? Jeg trodde det var en selvfølge at de 99. De var innenfor døra. Det var den ene som var vekke. Men hvis de var ignorant, og ikke brukte seg noe særlig, og ikke innser at de har bruk for omvendelse. Det er interessant. Det er nemlig en del folk som ikke innser at de har bruk for omvendelse. Og det skal vi komme litt inn på i dag. Det er Guds vilje, den himmelske fars vilje, at ingen skal gå fortapt.
de innsåg ikke, ikke alle innsåg at de trengte omvendelse. Da hadde Gud, eller Jesus, når han brukte denne lignelsen, så tenkte han på den ene. Men hva med de 99 som var hjemme? Hvis de var ignorant og ikke ville ta imot, eller omvende seg fra sin synd. Det er litt trender i tiden. Og på 90-tallet, det er veldig lenge siden. Kjempelenge siden. Så var det, da var det en trend i tiden, i menighetslivet, hvor de sa det at nei, det er ikke så nøye lenger med det gamle testamentet. Trenger ikke lese så mye der. For det, er liksom for, det var for den gamle pakt. Det var noe der, noe den gamle pakt var det. Ja, det er jo rett. Det er jo rett. Til og med evangeliene var det noen som mente at vi ikke skulle lese. Det var ikke viktig med det heller. Evangeliene, som er, jeg kan nesten bare si, rapport dag fra dag, dag for dag, fra Jesu liv. Hans karakter, hans måte å tenke på, hans måte å være på, ble jo avslørt i de evangeliene. Og noen mente faktisk at det var ikke viktig det. Det var bare brevene nå som gjaldt. Paulusbrevene og de andre brevene etter evangeliene. Det skulle vi lese. Hele Bibelen er viktige. Hvert eneste ord. Og det er ikke en eneste plass hvor det ikke henger sammen. Det er en del spørsmålstegn, ja. Mange. For meg er det i hvert fall mange. Det er litt færre for Are, for han er flinkere enn meg. Men alle har alltid en del spørsmål. Men jeg slapper helt av meg. Jeg har ikke tenkt å bli stresset av det i det hele tatt. Om jeg forstår alt, eller halvparten, eller en trepart, eller 1%. Jeg er så velsignet av den 1%, at for meg så er det bare helt fantastisk. Men ok, noen mente at vi skulle ikke være så nøye med det. Det var noen som jeg hørte om, en som satt på bibelskole. Satt på en bibelskole faktisk i Norge, og så hørte vedkommende som satt på denne bibelskolen, at den som satt bak på bibelskolen, sier sånn halvhøyt, der røyk fader vår også. Skulle ikke be fader vår lenger. Der røyk fader vår også. Fader vår er en fantastisk bønn. Så vi ber både titt og ofte, kanskje alt for sjelden. Men det er en fantastisk bønn, og der ligger noen løfter der og noen flotte ting i den bønnen. Og Jesus lærte ikke. De sier at ja, men det var fordi at de var jo jøder, de som var rundt Jesus. Det ble noe annet med oss som kom ifra, som var hedninger. Vi trenger å be Fader vår. Vi trenger å lese hele evangelien og hele Bibelen, fordi at der er det sånne gode, trygge ting som henger sammen og henger på greip, mye mer enn vi er klar over. Så det er veldig aktuelt. Du vet at vi lever jo i en underlig tid. Det var jo sånn, spesielt i 80-, 90- og 90-tallet, at da ble de så voldsomt redde for profetene. Profetene, det er noen fæle greier, fordi at de kan jo ta feil. Ikke sant? Og nå har det vært aktuelt igjen, fordi at nå er det noen profeter borte i USA som har profetert at Donald Trump skulle bli valgt til president for to perioder, og så ble det jo bare én. Og så går de på noen, det er jo noen rettferdige igjen i Norge, det er ikke så mange, men det er noen, og de mener at nå må han altså, og disse profetene, de må nå omvende seg og be verden om tilgivelse.
for at de har bommet så veldig. Nå er ikke jeg sikker på at de har bommet. Så vi skal ikke ta noen politiske debatter, men det, merk dere at det jeg snakker om, det er den profetiske tjenesten. Og nå forlanges det at disse profetene som har tatt feil, de må gå nå og be verden om tilgivelse. Noen har faktisk gjort det, dessverre. Men det var ikke et politisk innlegg dette her. Men vaktbikkjene, de står parat og kritiserer disse profetene. Og jeg har fulgt med dem en del, og opplever en del av de folkene der som noen fantastisk flotte folk. Strekker seg så langt de kan. Men de kan bomme. De kan bomme mye. Men du vet at hvis vi skulle stille samme kravet til evangelisterne, lærerne, pastorene og de apostoliske, da må de også stå frem hver gang de har gjort noe galt og be om tilgivelse fordi at de har, nei, der hadde jeg misforstått. Så jeg ber om tilgivelse for det. Nei, du skal ikke, det er ikke sånn du skal behandle dine. Du skal ta alt opp i beste mening i utgangspunktet. Og hvis du har den rette innstillingen, så til og med om de forkynner noe feil for deg, så får ikke du panikk av den grunn. Fordi at du er trygge i Gud. Du er trygge i det du har lært. Og så lærer du fortsatt. Og det gjør jeg også. Derfor så tenker jeg med meg selv, disse profetene, jeg har fulgt de, noen av de ganske nøye borte i Amerika. Og i flere måneder før dette valget som de hadde i høst, de reiste land og strand der borte, 50 stater, hadde svære bønnemøter og gjorde svære ting for Gud. Gud åpenbarte seg. Gud rørte med mennesker i tusentals mens de holdt på med det. Og så hadde de liksom bommet på da, litt grann, kanskje. Kanskje ikke. Så skal de liksom, de skal nesten gi opp sin tjeneste. Men nå skal de intensivere sin tjeneste, til mitt syn. De skal profetere mer nå enn før. For det er nemlig ikke slutt med profetier. Det er ikke slutt med undervisning. Det er ikke slutt med noen ting. Nå skal vi intensivere det hele. Og det er interessant. I dag så hørte vi hjemme at det er i ferd med å bryte ut en vekkelse i California. Den verste staten i USA når det gjelder ugudelighet og elendighet. Der har det begynt nå å bryte ut vekkelse. Og en masse med langerer, drug dealere, de som selger narkotika. Narkotikker, som han sa. Han innante. Narkotikker. Ja. Ja, man har lov å le på møtene. Det er ikke ulovlig. Der hører vi nå at det er faktisk vekkelse. Og disse her, de hadde et par telt. Så kunne det ta 500 stykker. Og flere drugdealere. Og typer der med så mye greier på seg, vet du at du klarer ikke å se hva det som kommer gående der. Men det er mennesker altså innenfor alt dette tatueringen som kommer frem der og tar imot Jesus og blir frelst. Er ikke sant? Midt oppi denne tiden her. Det har skjedd vanvittig mye. De har bedt fri en masse med elendighet og djevelskap i det landet der. De folkene som reiste rundt der og hadde litt profetiske innspill. Halleluja! Det er ikke slutt. Det er bare begynnelsen. Det er jo bare begynnelsen. Og nå hadde de fått beskjed om, det var noen som hadde et telt med 1000 sitteplasser. Så de som hadde det med 1000 sitteplasser, de hadde spurt om de kunne få bytte med de som hadde 1-500 plasser. For det ble så fort i dette her. Så nå fikk de plutselig et med 1000 sitteplasser. Uten å betale en krona imellom. En god deal det. Ikke sant? Og
De holder på, vet du, de er ikke fullkomne i det hele tatt, de som står. Og de gjør sikkert mer feil enn noen av disse her folkene som har så veldige meninger om alt mulig. Hva er det de gjør? Hva er det de gjør som har så mye meninger? Nei, de holder bare på å skape dårlig atmosfære. Og det verste, vet du hva det er? Det er at det er Guds folk. Det er folk som er kristne, holder på å herje på den måten. Fy skamme seg. Mor mi sa det til meg av og til. Fy skamme seg. Fordi at jeg var ikke verdens beste barn, jeg. Jeg er fortsatt ikke det. Skal vi se her. Halleluja. Nei, jeg tror jo ikke, bare for å liksom avslutte på den politiske greia her, jeg tror jo ikke at Biden fikk 8 millioner stemmer mer enn Trump. Det tror jeg ikke. Det var bare et personlig innlegg. Ikke heng meg for det. Jeg kommer til å stå på det, inntil jeg innser at det kan ta noe feil. Det kan gå til, det kan gå ganske lenge. Før jeg innser det, altså. Ja, men det verste er jo det at de da som ikke går tilbake på det de har gjort med profetiene, de har fortsatt tro på at det som de profeterte stemmer. Nå må de leve i et vakuum av forakt fra sine egne. Ikke fra verdens folk. Disse typene her, de har jo, de sier at det er jo fordi at vi må ikke gjøre det sånn at de verslige får et dårligt inntrykk her. Hva bryr de verslige om sånn? Hva er katten om det de? Det er de kristne, de religiøse, fariserene, de bryr seg om sånt. Men heldigvis har ikke alle bøyd av. Og de kommer til å gå tilbake hvis de... Jeg tror ikke de kommer til å si mye. Det her er bare begynnelsen. Men om så det er at det går 4 år til før at han kommer inn igjen, så... Det ville jo vært godt, tror jeg, så uansett. Men nå er den politiske vinklingen ferdig. Jeg skal prøve å holde meg vekk fra det. Men det er ikke lett. Å si det sånn, fordi jeg er så... opptatt av sånne ting for tider. Kanskje for mye. Men de religiøse, de koser seg jo. Fordi at de vet jo hvordan ting skal være. Men jeg tror at vi må ha ro og sjel i tanker og sinn og hjertet vårt når vi vurderer sånne ting. La oss ikke kritisere noen som helst. Ikke vil jeg ha jobben med å vurdere de andre tjenestegavene og si at nå, Arild, der tar du feil. Nå må du skjerpe deg, du må omvende deg, du må stå frem på hele landet. Kanskje du har skrevet noe feil i boka di. Du må stå frem på hele landet og rette opp den store feilen du har gjort. Arild, vi elsker deg uansett. Til og med om du har gjort feil, så gjør vi det. Fordi at vi er ikke sånne folk som driver og veier hvert eneste ord. For da går vi jo feil alle. Det er ingen som er fullkomne, er det det? Den som er fullkommen kan være grei å rette på nå, ja. Hjemme i stuen nå. Hvis du sitter hjemme i stuen nå. Hvis du føler du er rettferdig, så rett opp hånden din. Så skal jeg be til frelse for deg. Det skal vi ta i slutten av samlingen. Disse herene ordene som vi har lest nå, det var jo sånn som vi brukte når vi hadde barnevelsignelse, sånne pene og pyntelige ting om... I Matteus 18, 1-5 skal vi lese litt nå. På den tiden kom disiplene til Jesus og sa, «Hvem er den største i himmelsriket?» Det var de opptatt av. Hvem er det som er størst i himmelsriket?
Da kalte Jesus til seg et lite barn, og satte midt iblant dem og sa, «Sannelig, sier jeg dere, hvis dere ikke omvender dere og blir som små barn, skal dere slett ikke komme inn i himmelens rike.» Den bruker jo vi som regel med barnevelsignelse, ikke sant? Og det er så søtt og det er så fint, vet du. Du leser neste verset som står der. Derfor, den som fornedrer seg selv som dette lille barn, er den største i himmelens rike. Tenk du at det var viktig for disiplene å få et sånt svar av Jesus? Den som fornedrer seg selv, han skal ikke komme i den grøfta som jeg leste om først her. Nemlig skal slett ikke komme inn i himmelens rike. Det var de som ikke ville omvende seg. Eller ikke ville fornedre seg selv. Og det er så viktig for oss å være klar over at det her er ikke noen barnefortelling. Det er ikke en fortelling om barn. Det er en fortelling om omvendelse og fornedrelse av seg selv. De som har grunn til liksom også, jeg er dyktig, jeg har jo mastergrad i ditt og mastergrad i datt. Det er så viktig. Og jeg har ingenting imot, god utdannelse. Det er viktig å ha mye utdannelse, spesielt i disse tider som vi lever i nå. Og det er veldig flott at vi kan ha det. Men uten den hellige ånds åpenbaring, så hjelper det ikke hvor mye mastergrader du har. Jeg husker en god venn av meg, Halvard Hasseløy. Du har sikkert hørt navnet. Han ble litt mistenkelig for en del år tilbake. Fordi at det var veldig mye snakk i den pinsebevegelsen som jeg var med i da. At det var masse utdannelse som måtte gå på universitet og ta mastergrad i ditt og masterdag, og det var professorer, det var så mye greier, at jeg datte av fullstendig, altså. Skal det ikke mye til da, før jeg datte av. Men i alle fall så sier han Halvard det, at hva med meg da, sier han. Hva med meg da? Han er ikke fra Bergen. Nei, han er fra Haugesund. Og så sier han, hva med meg da, sier han. Jeg har jo knapt nok søndagsskolen, sa han. Og han er kanskje den i Norge som bodde flest mennesker for Gud, i sammen med Kjell Halltorp. Ikke sant? Fordi at det har ikke noe med utdannelse å gjøre, selv om det er bra. Det har med hjertet å gjøre. Og når du snakker ut fra hjertet ditt, ikke sant? Så når du hjertet. Du snakker fra hjertet til hjertet, og da lytter folk. Og da vil de høre og finne ut, yes, han vil jeg høre på. Hun vil jeg høre på. Fordi de snakker ut fra sitt hjerte. Det er mye sjelelige kunnskap, vet du. Og nå har ikke jeg veldig mye av det. For jeg begynte jo å jobbe med dette her når jeg var skikkelig voksen. Jeg hadde jo vært frelst hele livet. Men å begynne å studere Guds ord og gå inn i det og ha noe å komme med, Det har jeg gjort de siste 20 årene. Men jeg er jo litt mer enn 20 år da. 72. Så jeg har vært 50 år liksom, på en type ørkenvandring. Ikke direkte ørkenvandring, men det var ikke mye åpenbaring i alle fall. Og når du skiller på ånd og sjel og kropp, så er det så veldig ofte så snakker vi bare ut fra sjelen vår. Det sjelelige, tankene våre. Og massevis av kunnskap har folk i hovedene sine. Og det er veldig flott kunnskap. De har lært, og de kan sitere Bibelen stolpe opp og stolpe ned, ikke sant? Det kan hjelpe det. Hvis ikke de kommuniserer med mennesker som de skal vinne for Gud. De må ha en kommunikasjon fra ånd til ånd. Ikke sant? Gud kan jo ikke snakke til oss en gang gjennom sjelen. Gud snakker til oss gjennom vår ånd. Han kan ikke kommunisere med oss
gjennom vår sjel. Han kommuniserer med oss gjennom vår ånd. Og det er viktig å være klar over, at når vi lar den hellige ånd, når vi lar den hellige ånd få anledning, ja, det var lov å le. Det er ikke noe. Ikke håper jeg ramler venner her. Ja, men har det kjekt, har vi ikke det? Det er ikke noe alvorlige greier, dette her. Jo, men det er egentlig det jeg snakker om er alvorlig. Men vi må være klar over at vi kommuniserer med Gud. Når vi skal motta noe fra Gud, så kan vi ikke motta noe opp i skallen her, opp i intellektet vårt. Vi må kommunisere med Gud gjennom vår ånd. Den er finfølende. Den lytter. Den trenger ikke masse larm og sjau og spetakkel. Nei, den kan bare lytte. Derfor har vi to ører og en munn. Vi skal lytte dobbelt så mye som vi hører, som vi snakker. Det er ikke mange som forstår det, altså. Men vi skal faktisk... Jeg vet ikke, jeg tror ikke det er bibelsk helt, men... Det er ikke så langt ifra. I hvert fall tror jeg det er viktig at vi må lære oss å lytte. Vi må lytte. Da kan vi skille mellom godt og vondt. Vi kan, når vi lytter til det som folk forkynner, det som jeg forkynner når du lytter, ikke sant? Så vurder det ut fra din ånd. La din ånd vurdere om det stemmer. Og om det skulle være feil, så tar du alt opp i god mening. Står det i Bibelen. Så da blir det ikke alvorlig engang. Da kan du si, du, det der forstod ikke helt. Så kan hende jeg si, det gjorde ikke jeg heller. Ja, halleluja. Hvem er den største i himmelens rike? Det var disse guttene, disse disiplene opptatt. Hvem er det som er den største i Guds rike? Og Jesus svarer med denne lignelsen. Dette barnet. Og så derfor, den som fornedrer seg som dette lille barnet, er den største i himmelens rike. Så det hadde ingenting med liksom pen og puntelige barnevelsignelse å gjøre. Selv om det er flott. Men jeg kom på det der med H-heller og han som satt og bad til Gud der inne. Jeg kom på det. Og vi hadde en barnevelsignelse i vår familie. Og den jenta, hun hadde ikke barnevelsignelsen på. Og når... Så fortalte jeg denne episoden der, så jeg fortalte dere nå. Og det var jo bare ufrelste folk der. Nesten bare ufrelste folk i den salen der. Tårene rannet. Satt en der inne. Og denne jenta, sier jeg, som jeg stod og holdt på, hun er i den kjeden der. Den bønnekjeden som han, Jonas, H-heller, startet for 100 år siden, inne i Lysefjorden. Hun er et produkt av den. Hun er under den velsignelsen som han lyste over sine barn og barnebarn, oldebarn, tippoldebarn. Sånn er det. Så vi må bare tro Gud for at det vi holder på med, det har en virkning på nutid og fremtid. Skikkelig virkning. Vi må ikke miste mot et sekund og så, ja, men ungene mine, de er sånn, og de har hamnet der, og de har hamnet der. Ja. Det er godt enn det. Men miste ikke mot det. Miste ikke mot det. Uansett hva som skjer med ungene dine. Miste ikke mot det. For dine bønner, de bærer ungene resten av livet og inn i døden. Uansett. For det er bare sånn det virker. Gud er bare fantastiske. Han har kontroll på alle ting. Og vi må begynne å tro Gud. Synden er, står det i Bibelen, at dere ikke tror på meg.
Og ja, men jeg trodde det var det som var synd. Det røyking er synd, og drikking er synd, og banning er synd, og så er det massevis av synd. Jeg tror alt det er ikke bra å drive på med, for å si det sånn. Men synden er at dere ikke tror på meg. Det karakteriserer Gud som synd. Det er det som er synd for han. Og da må vi begynne å tro på han. Og når han sier at ved hans sår, for eksempel, så har vi legedom. Ja, men jeg er så dårlig. Ja, du er dårlig. Men du skal ikke le av det. Du må jo bare erkjenne sannheten. Den er jo sånn som han er. Men du lever jo utifra din ånd. Og din ånd, den er friskere enn noen gang den. Fordi at du har begynt å forkynne for deg selv og for makter og myndigheter som er i ferd med å trykke deg ned og vil holde deg i bondage. Du har begynt å snakke til de makten og myndighetene. Og de makten og myndighetene har en voldsom respekt for deg. For det du sier med din munn, det du forkynner for makter og myndigheter, sånn er det. Det som du forkynner for makter og myndigheter. Det er flott når folk kommer frem og vil bli bedt for. Det er kjempebra. Og vi legger med glede hendene på alle som kommer frem og vil ha forbønn. Men vær klar over at det du selv sier er mye viktigere enn at noen ber for deg. Fordi du kan bare bli bedt for, så kan du gå ut for, så kan du snakke deg rett ut av hele velsignelsen. Men det må du slutte med. Enkelt og greit. Du må slutte med det. Slutt å snakke deg ut av velsignelsen. Fordi du skal leve i velsignelsen. Gud har jo en fantastisk velsignelse for deg. Så vi må begynne å tro Gud. Synden er at dere ikke tror på meg. Synden er at dere ikke tror på meg. Når vi leser i Hebreerne 11, bare et lite sidesprang her. Hebreerbrevet. Det er jo et kjent kapittel. I det 6. verset der, så står det, men uten tro er det umulig å være til behag for Gud. For den som kommer til Gud, må tro at han er til, og at han er den som bønnhører dem som søker ham. Med iver. Altså, du må rett og slett begynne å tro at han er til. Og i det øyeblikket at du kjenner, oi, det fikk et ny kink i ryggen. Oi, nå er jeg ikke god. Nå har jeg fått ditten, og nå har jeg fått datten. Så kan du ikke la omstendighetene fortelle deg. Du må spørre, er han til? Er det tull? Er det tull, eller er det alvor? Det her som står her. Og hvis du tror det er alvor, og det håper jeg du gjør, hvis du tror det er alvor fra Guds side, da har du leget om hva han så. Ja, men jeg er ikke god. Nei, jeg er heller ikke god. Men jeg forkynner det likevel. Jeg forkynner det for meg selv først. Og jeg forkynner det for makter og myndigheter som vil komme, snigende, og ta gleden ifra meg, ta helse fra meg, og trykke meg ned, og gjøre livet tungt og vanskelig. Ja, halleluja. Hva er det som karakteriserer et lite barn da? De ekte. Tillit. Ja. Tillit. Ja. De er overgitt. Ikke sant? Tenk deg et lite barn. Nå har ikke jeg fått sett barnebarnet mitt ennå. For han bor i Molde. Hæ? Olderbarn, ja. Jeg går til noen som følger med her. Jeg har ikke fått sett det ennå. Men han har full tillit til både mor og far. Sin egen mor og far. Allerede.
Han vel en måned gammel nå, tenker jeg. Eller noe i den dør. Kanskje to. Følger ikke med. Men han i alle fall ikke... Han har nå levd en liten stund. Allerede nå så har han fått tillit han, til mor og faren. Bli som et lite barn. Omvend dere og bli sånn som et lite barn. Har de holdningene som det barnet har overfor sine foreldre, overfor sine omgivelser. Du vet, det er ikke mye plass til stolthet og overmot hos den lille ungen. Det er ikke mye stolthet der, vet du. Hvis han får litt puppen noen ganger i døgnet, fornøyd det. Og hvis ikke han får det, så hyler han og skriker han får. Bare sånn det. Det er bygd inn i ungene. Halleluja. Det er i alle fall ikke Guds vilje at noen skal havne i fortapelse. Det er i alle fall helt sikkert. Han vil så gjerne at alle. Men da må vi være klar over at da må vi inn i den dimensjonen hvor det ikke finnes noe særlig stolthet og overmot. Og der må jeg jobbe, altså. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, men jeg kjenner dere at dere har et lite stykke å gå ennå. Men jeg ønsker av hele mitt hjerte å leve i den erkjennelsen. Ønsker å leve i den erkjennelsen. Fordi at hvis jeg gjør det, så vil de som treffer meg merke det. De vil merke det. Det er noe med han der. Hva er det med han? Ikke noe spesielt. Ikke blitt yngre eller finere på håret. Nei. Det er noe ved den ånd som kommer ut av han. Det er noe ved den ånd som kommer ut av deg. Så ufrelste folk, de merker det, vet du. Du kommer der. Da kommer ikke du med stolthet. Vi har begynt å overføre på TV nå, så vi har overføring 3 ganger i uka, så mange ser på, og så glem det. Det betyr ingenting det. Ydmykhet. La oss bøye oss for Gud. La oss akseptere at vi er blitt gjort verdige til å få lov å forkynne evangeliet om vår frelser og Herre. Det er noe å være stolt av det. Han vokser, og vi avtar. La han vokse. Halleluja. Kjenner jeg ble velsignet. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, men. Harald, han bare sitter på jorden. Og støtter den gamle mannen, vet du, for 72 år. Halleluja. Jesus sender ingen til evig fortapelse. Men mennesker som på egen hånd velger å gå dit i fullstendig ulydighet imot Jesu prinsipper i Bibelen, de velger selv fortapelsen. Ikke skyld er det på Gud. Han har lagt absolutt alt klart. Det er ikke en eneste ting som står igjen som han ikke har gjort. Alt er ferdig. Men hvis folk bevisst velger å snu Gud ryggen, noen vil jo ha det til i dag at alle blir frelst uansett. Gjør som du vil, lev som du vil. Ikke sant? Det er jo blitt en trend det også. Mye trender i dag. Og gjør hva du vil. Du kan svikte på alle områder i livet. Og så kommer han og redder deg i slutten. Hvis du derimot gjør som røveren på korset. Han ble faktisk frelst, altså. Og Guds nåde er jo kjempestor. Men det ble ikke mye lønn på han. Jeg tror ikke det var mye lønn på han. Men han kom innenfor Guds rikes port
Heldigvis for han. Og heldigvis for de millioner av mennesker som kommer til å ta imot Jesus på et senere tidspunkt enn når han kommer tilbake igjen. Han kommer tilbake en dag. Han kommer tilbake en dag. Og det skal vi takke Gud for. For dette er denne jorden vi lever på nå, med så mye mirakels som det er. Så det er ikke mye fremtidsutsikter. Men Gud er god. Han elsker alle mennesker. Han vil gjerne at alle mennesker skal ta imot sannhetserkjennelse og bli frelst. Ydmyke holdninger og det å leve i omvendelse. Det er en viktig ting. Men disse guttene her, ikke sant, de er opptatt av hvem er størst i himmelens rike. Det var liksom viktig for dem å finne ut av det. Kanskje noen av dem, kanskje en av dem. Jeg vet ikke om det var Johannes eller hvem det var de guttene. Jeg tenkte, kanskje han kommer til å si at ja, det må være Johannes som er nummer en her i rekken. For han har jo han er jo virkelig hengiven til meg. Han likte Johannes. Den ydmyker seg, Jesus. Wow. Oi. Helt andre ting enn de trodde han skulle si, sa han. Helt andre ting. Og det er andre ting som kommer til å avgjøre skjebnen for oss. Vi har ikke tro på skjebnen, altså. Det er feil ord. Men dere forstår hva jeg mener. Helt andre ting enn dyktighet. Det er bare et mykt og ja, et hjerte. Og hvis du taler med Gud ut fra ditt hjerte, så tar han imot deg. Selvhevdelse. Passer det inn i dette bildet her? Tom er gjerrighet. Passer det inn? Og nå er det noe nytt som heter se på meg, se på meg, se på meg. Tenk på dette internettgreiene. Jeg blir jo svett i ørene bare av å høre ordet. Men altså, nå er det blitt sånn altså at det er helt utrolig. Flotte menn og flotte damer, de må oppgradere sitt profilbilde 3 ganger i måneden. For nå har de funnet enda en finere stilling som de kan stå i, så de kan få nye likes. Altså, livet avgjøres ikke om du får mange eller få likes. Nå fikk jeg faktisk, jeg tror det var 50 likes, jeg. Når vi la ut at det, eller Facebook gjør det jo selv, at jeg hadde bursdag. Jeg fikk over 50 likes, tror jeg. Jeg kan ikke huske, jeg har ikke talt i. Jeg er ikke nøye på sånn, så jeg klarer ikke å følge med hvor mange jeg har fått, men jeg har fått en del. Og jeg tenkte, kjære, har jeg så mange venner? Jeg var helt imponert, jeg, altså. Men heldigvis er det bare et helt år til neste gang jeg kommer til å se og sjekke om jeg fortsatt har like mange venner. Men altså, det er faktisk blitt en trend i dag, at det stakkars ungdommene, og nå er det jo sånn altså, at noen er jo penere, og noen er mindre pene. Jeg vet ikke, er det sånn? Ja, det er sånn. Her får vi bekreftet det fra første benk. Altså, vi gjør jo det beste vi kan ut av greiene, ikke sant? Alle gjør jo det. Men det er jo ikke avgjørende for livet. Lykken går ikke på likes. Og stakkars ungdommer, 14-15-åringer, som er så opptatt av det her, altså at de er fullstendig satt ut før de er 17 år gamle. Fordi at de må få så mange likes og greier. Så glem det. Det er ikke viktig i det hele tatt. Det som er viktig, det er at vi har vår sak i orden med Gud. Så når disse kjære mine barnebarn, jeg har 14 stykker i tallet, 14 barnebarn, når de kommer til meg, så legger jeg armen rundt dem, så sier jeg, hør, du er så skjønne, du er så pene, du er så flotte. Alle er jo like, alle mine favoritter.
Ja, men bestefar, hvordan kan du si det? At, for du sa jo det til han også nettopp, at han var din, favoritt barnebarn. Og så nå er jeg også ditt favoritt barnebarn. Jeg har bare favoritt barnebarn, jeg sier. Alle er like, skjønner. Sånn tenker Gud på oss. Han sitter ikke der og vurderer, ja, hun har jo ikke greit seg i dag. Og hun, eller han, er noe annet gale med. Ikke sånn det virker. Vær deg selv. Be yourself. Elsk livet ditt. Lev ut fra din ånd. Så blir du trygge kristne. For det er trygge kristne vi trenger. Når vi har trygge kristne i menighetene, trygge kristne i nabolaget, så blir vi trygge, og vi kommer til å påvirke verden. For verden blir galnere og galnere. Verden blir så galen til slutt, at de kommer til å komme springende. Du vet at det blir ikke sånn i slutten, vet du, at Jesus kommer tilbake og henter en liten 2% av verdens befolkning. Det er ikke et konkursbo han skal komme og hente. Han skal hente en skute med fulle seil, med vind i seilet. Og folk skal stå og rope og skrike og skape seg, og holde på og glede seg og fryde seg i Herren. Ikke sant? Natt og dag. Det skal vi gjøre. Yes. Det er sånn det virker. Så vi må begynne å tro på at evangeliet setter oss i frihet. Setter oss fri. Hvor mye klokka nå? 10 på? Å, herlig. Skal jeg hjem og legge meg snart? Jeg er jo gammel mann. Ja, halleluja. Jeg var litt inne på det tidligere. Men dette med denne her greia her, munnen vår, den kan skape mye problemer. Derfor så må vi være nøye på hva vi bruker den munnen til. Fordi at vi kan fort snakke oss ut av velsignelsen, vi kan snakke oss inn i et hjørne. Har du hørt om de som maler seg inn i et hjørne? Så kommer ikke ut i momentet til malingen i tåret. Før de kommer seg ut. Har du gjort det, Arel, noen gang? Nei, Arel er alt for skarpe til å gjøre det. Jeg kjenner en som har gjort det, men jeg skal ikke si hvem det var. Halleluja. Nei, men bekjenn ordet. Bekjenn ordet. Det er det eneste du kan stole på i dag. Det er ingenting annet å stole på enn ordet. Så får du bare begynne med det lille du kan da. Ja, men det er ikke mye jeg kan du dette. Nei, ta det du kan da. Et vers og to. Begynn å bekjenne det ene, to vers. Kjenn, yes. Nå ble jeg faktisk litt velsignet. Jeg tar et par vers til, jeg. Så begynner du å lese deg opp, og så blir du lykkelig. For ditt ord er jo levende og kraftig. Det skarper enn noe tveget sverd. Det kløver merg og bein. Alle problemene løser da. For det er det eneste som kan løse problemet for oss i dag. Og når verden går under, så går ikke vi under med den. For vi går oppover. Vi har tenkt oss oppover med. Så vi kan bare være optimister. Fordi at fremtiden er lys. Kjære venner, fremtiden er lys. Halleluja. Ikke det godt? Fremtiden er lys. Halleluja. Det er så viktig det vi sier. Det vi sier er så viktig. Det vi bruker munnen vår til. Så nå skal vi be frelsesbønn. Du som sitter hjemme i stua di og tenker med deg selv, hva skal jeg gjøre med livet mitt? Hvis du ser på de politiske tingene som skjer i verden, du ser på situasjonen i Norge med, jeg kan nesten på å si, korona og alt det som den har ført med seg av elendighet, og masse frykt og masse greier, så er det ikke så veldig kjempestor grunn til å være veldig, veldig optimist.
Men hvis du tar imot Jesus Kristus som Herre og frelser i ditt liv, så kan det komme hva som helst. Hva som helst som kommer. Du får ikke frykt engang. Du får ikke frykt engang. Fordi at du lever i en ny dimensjon. Og det er det Gud vil at vi skal gjøre som frelste. Og du som sitter hjemme og kjenner at du har lyst å ta imot Jesus, få fred med Gud. Du kan nå be en bønn sammen med meg, der du sitter i stolen din. Om du sitter der med pjolteren din, så kan du be frelsesbønn. Uansett hvordan din situasjon er, så kan du be frelsesbønn. Og den bønnen kommer Herren til å høre. Og livet ditt vil bli forvandlet. Og du må bare tro på han. Tro at han er til, og at han lønner den som søker ham. Leste vi her. Tro at han er til. Det er ikke alt det du har drevet på med som holder deg vekk fra Gud. Det er at du ikke tror på han. Tro på den Herre Jesus Kristus, så skal du bli frelst, står det. Så nå takker vi deg. Kan du bare be til meg, og dere ber etter meg. Kjære Jesus, takk at vi kan få lov å komme frem for deg. Og nå ser du at jeg sitter hjemme i stua mi. Og nå ønsker jeg å ta imot deg som frelser. Jeg vil at du skal være Herre i mitt liv. Takk for du døde for mine synder. Takk for at du tok all min skyld på deg. Og takk for at jeg får lov å ta imot denne frelsen som du har gitt til de som vil akseptere deg som frelser. Takk, kjære Jesus, for en fantastisk frelse som du har lagt foran meg. Og takk for at jeg kan få lov å ta imot denne frelsen i Jesu navn. Amen. Hvis du ba den bønnen hjemme i stua di nå, så er det faktisk inngangsbilletten til himmelen. Vanskeligere er det ikke. Det er ikke noe masse, noe hokus pokus og greier som du... Nei, det er så enkelt. Du kan bare ta imot frelsen, og nå har du gjort det i ditt hjerte. Så Gud velsigne deg. Ta kontakt med noen kristne som kan være med på veien sammen med deg. Så vil livet bli kjempespennende. Uansett hvilken bakgrunn du har. Gud velsigne deg. Skal vi ta en liten sang til slutt her, når vi som avslutter med?
that I